etter retten satt. Han kikker på meg med øynene, og så sier han, skjønner ikke du hvor seriøst dette her er, Kristin? Men det er jo ikke sant det de sier da. De lyver jo som bare det. De har mottatt våpen av Kristin. De har mottatt våpen av meg. Drapsmedvirkning. Hvordan ser du på den teorien? Det er helt sinnssykt. I 2002 ble Per Orderud dømt til 21 års fengsel for å ha vært med på å ta livet av familien sin. Nå, 21 år senere, skal gjenopptakelseskommisjonen snart bestemme seg for om saken skal opp igjen. Per Orderud-saken, den er åpenbart justisdrap. Og det er ikke holdbart når du skal dømme folk for trippeldrap. Hva har privatetterforsker Tore Sandberg finnet ut? Og hvordan står egentlig bevisene mot Per Orderud seg i dag? Hør Per Orderud, skyldig eller uskyldig, i Svarttrost-dokk. Her er Per.